I naturfag har vi en ganske nøyaktig forklaring på pubertet. Pubertet utviklingen som gjør at gutter og jenter kan bli foreldre. Når puberteten skal begynne, gir hjernen beskjed til eggstokkene om å lage et spesielt hormon. Hormonet heter østrogen og fører til forandringer i kroppen. Brystene begynner å vokse. Hoftene blir litt bredere. Det vokser hår rundt kjønnsorganet og under armene. Jenter får sin første menstruasjon i puberteten. Det betyr at de i stand til å få barn. Menstruasjonen kommer av at eggstokkene gjør klart et egg som kan bli et menneske. Men da trengs det en sædcelle også. Hver måned gjør livmoren seg klar til å ta imot et befruktet egg. Livmoren lager på en måte et rede for en baby. Som regel kommer det ikke et befruktet egg til livmoren. Og da blir det ingen baby. Redet går i stykker. Restene av redet det vi kaller menstruasjon. Det stor forskjell på kroppen til en jente før og etter puberteten. Men den største forskjellen kanskje inne i kroppen. Guttene kommer også i puberteten, men i gjennomsnitt litt senere enn hos jentene. Hjernen gir beskjed til testiklene, som begynner å vokse og lage testosteron. Testosteron et hormon som fører til forandringer i hele guttekroppen. Strupehodet vokser og gjør stemmen mørkere. Denne endringen kaller vi stemmeskifte. Kjønnsorganet blir større. Det kommer hår rundt kjønnsorganet, under armene og etter hvert i ansiktet. I puberteten vokser guttekroppen mye, og musklene blir større og sterkere. Testiklene begynner å lage sædceller. Før puberteten kan vi ikke få barn, men etter puberteten kan vi det.